vinlære så er det mange begreper som er litt vanskelig å forstå. Vi snakker om sødme, friskhet, tannin og garvestoff, og fylde. Når vi snakker om sødme, så snakker vi om tørr, halvtørr og søt vin. Det egentlig kommer an på er enkelt og greit hvor mye restsukker vi har igjen i vinen etter gjæringen. På friskhet så snakker vi jo da om balansen gjerne mellom sukker og syre. Syren har jeg vist her nå sammen med som en sitron, ikke sant? Sitron er veldig surt. Og hvor mye syre man tilsetter, eller man har i vinen, hvor friskere vil det føles. Dere kan tenke på så enkelt som det, et eple som er umodent vil være veldig syrlig. Da har du lite sukker og høy syre, mens et eple som er modent vil føles veldig søtt og lite syrlig. Og det her handler litt om en vin er flat eller om den er frisk. Er det mye sukker og lite syre, så føles ofte vinen flat. Så er det dette her uttrykket som tannin og garvestoff og garvesyre som er litt forvirrende. Det er akkurat samme tingen. Og det er den følelsen som gir deg den bittre og snerpete følelsen i munnen. Og her tar jeg en tepose. Det viser egentlig enkelt og greit at en kald tepose, hvis du suger på den, så får du den der tørre følelsen i munnen. Og det er det som er tannin. Tannin kommer fra skallet, steinene og stilker fra druene. Og i tillegg det så kommer det fra fatlagringen. Så til slutt så snakker man alltid om fylde. Det som dere må vite på skolen er jo at en fyldig vin er i munnen. Den følelsen du får av alkohol, av sukker og tannin. Det er den følelsen som gir fylde. Mens i nesa så er det det som man snakker om med aromastoffer. Aromastoffer er jo det som skiller en vin i tillegg til det man opplever i munnen. Her har vi to glass med saft. Et er blandet ut veldig mye, og en er nesten ikke blandet ut. Dette skal liksom demonstrere to viner. En som er lite fyldig, og en som er veldig fyldig. Da skal vi snakke litt om de viktige tingene å huske på når man setter vin til mat. Så jeg har startet med å lage tre retter av kalv. Mm. Jeg har laget en carpaccio, rå kalvefilet. Jeg har en frikassé av kalv, helt tradisjonell. Så har jeg en stekt kalvefilet med litt rødvinsaus. Vi kan starte på carpaccioen. Carpaccioen her har jeg egentlig bare tatt rått kjøtt, litt salt, litt olje, litt sauser og dressinger, og en del rucola og grønnsaker. Rucolaen er jo ganske bitter, og hva vil du det gjøre for valget av vin? Bitterhet i maten er noe man generelt ikke er så veldig glad i når man skal sette vin til maten, fordi at det kan være en utfordring. Og med å velge generelt da, en vin som er mindre bitter enn maten. Så jo bitterere maten er, jo mindre bitterhet skal du ha i vinen, og en bruker da å velge en ganske frisk vin. Til denne retten her så kan du både servere rødvin og hvitvin. Altså vanligvis serverer en rødvin til kjøtt, men det avhenger veldig av hvor mørkt kjøttet er. For eksempel til kylling er det veldig bra med hvitvin. Så du må tenke da på hvor mørkt kjøttet er, og hvordan du har tilberedt kjøttet. Men i det tilfellet her så kan du enten servere en lett og fruktig rødvin, eller en hvitvin som har god syre. Mm. Men den bør være ganske fyldig, siden det tross alt er rødt kjøtt vi snakker om. Mm. Ellers kan du faktisk også servere en champagne. Rett nummer to er en klassisk frikassé. Mm-hmm. Der har vi jo ganske mye rotgrønnsaker som har ganske mye sødme. Vi har en saus som er ganske delikat og lett og god i smaken. Mm. Så har vi det deilige kjøttet. Hva tenker du her?
Jeg tenker at her har man ikke mye kraftige smaker, så her bør man velge en vin som ikke er veldig, veldig kraftig, fordi at man vil ikke at vinen skal overdøve maten, og heller ikke maten skal overdøve vinen. Så man bør tenke mye på det her med smaksintensitet og fylde når man skal velge vin til mat. Så her kan du, som for Carapaccioen, enten velge en lett rødvin, eller en fyldig hvitvin. Hadde fungert her, men se om man har litt fett, så må man ha god syre i vinen. Mm. Den siste retten, Guro, der ja. Har vi en pannestekt ytrefilet av kalv med feit fløtegratinerte poteter. Mm. Vi har en rødvinsaus med godt med smør i. Mm. Vi har rosenkål og blomkål, som er en ganske egentlig sånn standard rett som man får servert rundt omkring i Norge. Ja. Ja, her har vi jo da ganske mye rødt kjøtt, og man har også fett tilbehør i form av potetene og sausen, så her må man ha en rødvin med litt mer kraft i seg. Så her kan man godt ha en rødvin med en del tannina, og den bør også ha en del syre. For både tannina og friskhet og syrlighet i vinen gjør at du på en måte får renset munnen av fettet som finnes i retten. Og der kan også alkohol hjelpe. Det ser veldig godt ut, jeg gleder meg i hvert fall til å smake. Mm. Til dere så må dere bare huske på da, at det er flere ting som kan være veldig greit å tenke på. Tenk på hvor kraftig er kjøttet, hvor kraftig er garnityret, hvor mye fett bruker dere, og også til tider hvor mye bitterhet bruker dere. Ja, Guro, da har jeg laget litt forskjellige fisk og skalder. Som regel så serverer vi jo hvitvin til dette her, gjør vi ikke det? Ja, det er definitivt vanligast å servere hvitvin til fisk og sjømat. Det er det. Men hvor slags hvitvin en skal velge, det avhenger veldig av hvordan du har tilberedt fisken eller sjømaten. Mm. Jeg har laget litt østers her med litt sitron. Mm. Da er det vel en god gammel klassiker du har i armet. Ja, det er veldig vanlig å servere champagne til, eller muserende vin til østers. Og grunnen til det er at man vil ikke forsterke saltsmaken i østersen. Og da må du ha en vin som har god syre. Det har champagne. Og i tillegg så demper også det muserende i vinen saltheten i østersen. Så det er en klassisk kombinasjon. Jeg har også laget en pannestekt torsk. Den har jeg servert med litt rå grønnsaker, litt lettkokte grønnsaker og litt brent løk. Og så, i tillegg til det så har jeg laget en smørsaus med ganske mye syre i seg. Ja. Hva ville du ha gjort da? Se om du har pannestekt torsken, så kan du kjøre på med en vin som har mer smaksfylde, som har mer smak i seg. Se om jeg har så mye smør her, og så ville jeg ha vært en vin for eksempel som er fatmoda, som har mye smak og har god syre. Og det er også veldig viktig å ha nok syre når du for eksempel bruker så mye smør. Mm. Hvis jeg hadde gjort det annerledes da, hvis jeg hadde brukt en feit potetpuré, kanskje litt rødbeter, litt grønnkål kanskje, og en rødvinsaus. Hva vil du ha gjort da? Da kan du også bruke en rødvin til den retten, men da er det viktig å ikke ha for mye tannina, og også ha en fruktig og ganske lett rødvin. Siste retten vi har her nå, det er en litt sånn scary og skummel rett for dere som jobber med vin. Det er en Singapore pepper crab, så det er mye sort pepper og mye sukker. Mm. Generelt sett da, så er det veldig viktig når du skal velge vin, så må du ha en vin som enten er like søt eller søtere enn maten. Det er en sånn klassisk regel. I tillegg, når du har mye chili, så bør du ikke ha en vin som har for mye alkohol, fordi at alkoholen kan gjøre at det virker enda mer brennende i munnen. Så en ikke for alkoholsterk vin, og i tillegg da en vin som har ganske god restsødme, så jeg ville tro at for eksempel en Riesling fra Tyskland som har litt god sødme hadde fungert veldig bra til den retten. Mm. Men hvordan hadde det funket hvis du hadde brukt en tørr hvitvin da, tror du? Det tror jeg hadde blitt for spinkelt, og
ikke vært spesielt bra sammen med den retten. Men det er jo som med alle mat- og vinkombinasjoner, det må testes ut i praksis. Mm. Fordi at en kan tro at noe kommer til å bli en bra kombinasjon, men så er det ikke det allikevel når du smaker det. Så alt må smakes. Det er veldig, veldig viktig. Og det er spesielt viktig for dere som skal bli kokker, er å hele tiden snakke med servitørene og fortelle hvordan dere har tenkt til å smake retten. Om dere har lyst til å bruke litt ekstra sitrus, sitronsaft i sausen, det har en innvirkning på vinen. Så det er viktig at dere kommuniserer hele tiden med servitørene, lar de få smake på maten, og også synes jeg at det er riktig at som kokk at man får smake på vinen også, at man får en forståelse for hva man jobber med. Det er en helhet, og dere er et team.